På rundt 20 år har teknologiske fremskritt gitt oss verktøy som trådløst nett, smarttelefoner og YouTube. AI, eller kunstig intelligens på norsk, er et verktøy med stort potensiale og vil definitivt påvirke hverdagen din i tiden som kommer. Men hva er egentlig AI? Det er et spennende spørsmål. AI er at du bruker data til å besvare komplekse problemstillinger, hvor du lærer erfaringer og tilbakemeldinger. Det er litt sånn som små barn som lærer hvordan de skal interagere med verden, hvordan de skal lære språk, hvordan de skal være i sosiale kontekster for eksempel. Da tar det barnet tilbakemeldinger og erfaringer på hvordan det snakker, det plukker opp nye ting, og så lærer det seg til å bli godt fungerende som menneske når det blir voksent. På noen ting så kan jo AI bli til og med bedre mennesker på veldig spesialiserte oppgaver. For eksempel å interaktere med noen via en chatbot, eller å vise noen veien på Google Maps. Det er nok et ganske langt stykke fra det, å gjøre såpass mange ting som et menneske kan gjøre, for et menneske jonglerer utrolig mange ting samtidig. Men hva tenker folk på gata om kunstig intelligens? Den ene tanken min sier det høres veldig spennende ut og kan bli veldig interessant. Den andre tanken går i retning Skynet til Terminator. Jeg er litt redd for at det skal ta over litt for mye av kunstig intelligens, at vi lenger som mennesker ikke trenger å tenke mer. Det er klart, det trengs jo læring med AI, men på sikt så tror jeg det blir veldig bra. Ja, jeg er positivt innstilt. Så det er viktig å tenke på at det er mange positive måter AI-verktøy kan også hjelpe oss videre. En av det er for eksempel i helsesektoren, der du kan få en del tilpasset oppfølging, for eksempel etter du har vært i konsultasjon med en lege fra et AI-verktøy, om for eksempel hvordan det går å ta medisinen din, om du skal øke eller minske dosen, om du har noen bivirkninger og så videre. Dette kan jo hjelpe både leger, som har sterkt press for å ha mange pasienter, men også selvfølgelig hele pasientreisen man har da i helsesektoren. Kan kunstig intelligens påvirke oss positivt? Så AI kan påvirke fremtiden vår positivt gjennom at vi får en mer bærekraftig og grønnere fremtid. For eksempel så kan man tenke seg inn forbi et metallfabrikk, hvor det stans i maskinen, og stans i maskinen fører til at det metallet du produserer må kasseres. Med bruk av AI her da, så kan du forhindre at den stansen kanskje ikke skjer, og da vil man ikke få det avfallet som man tidligere ville hatt. Og da får man en grønnere og mer bærekraftig fremtid gjennom mindre avfall. Bruker du AI-verktøy i dag? Kanskje uten at jeg vet så mye om det. Jeg bruker det sikkert mer enn jeg er klar over. Jeg vil vel si det uten at jeg tenker over det. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg bruker egentlig ChatGPT, OpenAI sin løsning, daglig. ChatGPT er et utrolig fint verktøy og veldig, veldig imponerende. Enkelt forklart så fungerer det med at det har store databaser med tekst som det er samlet inn, og han bruker naturlig språkprosessering da, på å prøve å gi vettige svar til spørsmålene du har. Og jeg synes det er flere ting som er interessant med ChatGPT. Det ene er jo det at du kan stille oppfølgingsspørsmål. Det er noe som er ganske nytt. Han kan da tweake det svaret han har gitt allerede. Jeg tror at de fleste av oss bruker AI uten å tenke litt over det. Sånn i begynnelsen så var AI veldig spektakulært i den forstand at du gjerne la merke til at du brukte det, for det var et nytt produkt, det ble mye snakk om. Men nå til dags er det mye mer det at AI er integrert i andre produkter, og du gjerne tenker ikke på det. Det kan jo for eksempel være alt fra at du blir anbefalt en video på YouTube, til at du skriver noe inn i Google Translate for å oversette det, til at du bruker kanskje Google Maps for å komme deg et sted. Og typisk når jeg bruker disse tingene, så tenker jeg selv ikke over at dette er AI, selv om det er det. På en måte så er AI-verktøy bare et verktøy, sånn som alle andre verktøy. Du kan bruke det til gode ting, du kan bruke det til dårlig. Allerede nå klarer du sikkert å bruke det til noe negativt humbug. Da tenker jeg, skumle greier. Så det er vel det samme som deepfake og andre ting, at det er todelt. Så et eksempel på dårlig bruk, det er hvis du for eksempel bruker ChatGPT til å sende ut phishing i stor skala. Så du sender mail til masse individuelle personer og prøver å lure dem, og dette kan bli gjort da ganske overbevisende. Kanskje en analogi er jo det at når internett kom, så blir det plutselig mulig å sende mail, og det er jo på mange måter en gullgruve når det kommer til å lure personer. Tidligere måtte du lure personer nærmest fysisk eller ringe til dem, men når du har en mail og kan sende til mange tusen personer, så er det veldig, veldig effektivt. Det betyr ikke at internett i seg selv er en gal ting, det betyr bare at man må være forsiktig med hvordan man kan bruke disse tingene.